Ah, vedi, c'è con queste. Questo è una sciamana. Questo è una sciamana. Det var forsiktig nå, jeg synes ikke hun blir akkurat inn. Det er jo ikke. Hva skal Sofie ta? Særlig om hun ikke er borte jo. Hvorfor er jeg med deg? Hva er det her? Hva er det så kjekt å lese aviser? Ja. Hva står det?